Dagens episode, det blir en kort innføring I det som heter ekstrasistoler, ekstraslag, premature kontraksjoner, forhatt barn, mange navn. Har du noen gang kjent at hjertet plutselig hopper over et slag, eller slår et par kraftige ekstraslag, som gjerne kommer litt før det neste slaget egentlig skulle ha kommet, eller at hjertet plutselig tar en pause, eller at det dunker ekstra hardt inni brystet ditt? Da har du sannsynligvis satt det vi kaller for ekstrasistoler, eller ekstraslag. Men hva det for noe, og det farlig? Det skal vi se litt nærmere på. Men for å forstå hva et ekstraslag så må vi først lære om hjertets elektriske system. Hjertet ditt har et eget elektrisk system, og dette elektriske systemet det ansvarlig for at hjertet ditt trekker seg sammen og pumper ut blod. Det elektriske systemet det starter helt øverst I høyre forkammer av hjertet, og I et område som heter sinusknuten. Og det som spesielt ved sinusknuten at den har en egen evne til å fyre opp et elektrisk signal, som så brer seg utover I hele hjertet og får hjertemuskelcellene til å trekke seg sammen slik at blodet skal skyves ut av hjertet. Og dette gjør sinusknuten hele tiden, døgnet rundt, og gir deg den normale, regelmessige hjerterytmen din. Og den normale hjerterytmen din, den også oppkalt etter sinusknuten, og heter sinusrytmen. Sinusknuten altså dirigenten I hjertet. Det den som setter takten. Det den som har kommandoen I hjertet, og I gang setter hvert eneste hjerteslag som du har. Men I gang så det andre områder av hjertet som tar over denne kommandoen her, som tar over lederskapet. Av en eller annen grunn så oppstår det en elektrisk impuls et annet sted I hjertet enn I sinusknuten. Og så brer denne impulsen seg utover I hjertet og får det til å trekke seg sammen. Ofte så kommer denne ekstra impulsen og det ekstra hjerteslaget litt før det egentlige neste slaget som skulle kommet fra sinusknuten. Det derfor det gjerne heter prematur kontraksjon, altså en kontraksjon som kommer før den egentlig skulle. Og siden dette slaget her kommer litt før det egentlig skulle, så pleier hjertet å ta en sånn kompensatorisk pause etter dette slaget her. En pause som litt lengre enn det man vanligvis har mellom to hjerteslag, og da oppleves det gjerne som om hjertet tar en liten pause I aktiviteten sin. Vanligvis så klarer ikke du å kjenne hjerteslagene dine. Hjertet mitt slår nå, det slår hele tiden, men det ikke noe jeg kjenner. Men et ekstra slag, det kan man kjenne. Og grunnen til det, det at dette ekstra slaget, siden det har sitt opphav et annet sted enn I sinusknuten, så får det også hjertet til å trekke seg sammen på en litt annen måte enn det hjertet vanligvis gjør. Og det dette du kjenner når du kjenner et ekstra slag. Slike ekstraslag egentlig ikke farlige I det hele tatt. De ganske vanlige. Alle vi har ekstraslag, men noen av oss har det mer enn andre, og iblant så har vi det hyppigere I perioder. De aller fleste av oss som opplever slike ekstraslag har helt normale og friske hjerter. For de aller fleste av oss så ikke disse ekstraslagene tegn på hjertesykdom. Og bare man får en liten utredning hos fastlegen, og får en betryggelse på at dette her ikke noe farlig, så klarer de fleste av oss å leve helt greit med slike ekstraslag, og uten å oppleve noen særlig plager fra det. Men en sjelden gang så kan slike ekstraslag, spesielt hvis det veldig mange av dem, være tegn på underliggende hjertesykdom. Hvis du plaget med hyppige ekstraslag, så skal du først og fremst kontakte fastlegen din. Fastlegen vil ta noen grunnleggende blodprøver og et helt vanlig EKG. Og hvis det grunn til det, så blir du henvist videre til spesialist eller på sykehus for å gjøre såkalt 24 timers EKG. Og dette en veldig viktig undersøkelse av to grunner. For det første så vil man kunne fange opp på EKG at det virkelig ekstraslag du har, og ikke en annen farligere hjerterytmeforstyrrelse. Og for det andre så kan vi kvantifisere, altså vi kan telle nøyaktig hvor mange ekstraslag du har I løpet av 24 timer, altså et døgn. Og det viktig, for det kan si noe om det en bakenforliggende årsak eller ikke. Hvis en slik 24 timers EKG-test viser at du har mer enn noen få hundre ekstraslag I døgnet, så kan det hende at legen henviser deg videre til en ultralyd av hjertet, ekokardiografi. Og formålet med denne undersøkelsen om det en eller annen underliggende hjertesykdom som kan forårsake disse ekstrasystolene.
Med ekokardiografi så kan vi både se på hjertestruktur, hvor tykk hjerteveggene hvordan hjertet trekker seg sammen, om det en kardiomyopati eller en hjertesvikt som kan være årsak til disse ekstrasystolene. Hos noen så kan slike ekstrasystoler også være et tegn på underliggende kransåresykdom, altså det som forårsaker angina og hjerteinfarkt, at du har forkalkninger på kransårene, at du har trange hjertekransårer. For å utrede den mistanken nærmere, så kan det hende at du blir henvist til en såkalt arbeids-EKG. Da sitter du på en ergometersykkel og har tilkoblet et EKG, og så belastes du på ergometersykkelen i henhold til en bestemt protokoll, og man kan se på EKG om du enten får flere ekstrasystoler med økende belastning, noe som styrker mistanken på at det en underliggende hjertesykdom, eller om du har normal arbeidskapasitet. For de aller, aller fleste som plaget med hyppige ekstrasystoler, så disse tre undersøkelsene, altså 24-timers EKG, arbeids-EKG og ekokardiografi, nok til å utelukke alvorlig underliggende hjertesykdom. Hvis man ikke finner noe galt med disse undersøkelsene, så kan du slå til ro med at dette her ikke noe farlig. Og for de fleste så denne beskjeden nok til at de ikke bryr seg mer om disse ekstrasystolene. Men hvis du likevel veldig plaget, så går det altså an å få medisiner, for eksempel beta-blokkere, som kan roe ned på hjerteaktiviteten og gjøre at du får færre ekstraslag. Men hvis en av disse tre undersøkelsene viser at det kan kanskje være noe underliggende hjertesykdom, vel, så må du utredes videre. Eksempelvis hvis et 24-timers EKG viser at du har flere tusen ekstrasystoler, så det en god grunn til å undersøke grundigere videre, for eksempel med et MR av hjertet eller av en koronarangiografi for å se på hjertekransårene. Det samme gjelder hvis du ved et arbeids-EKG viser tegn til at du kan ha trange kransårer, for eksempel at du får vondt i brystet under en sånn undersøkelse, eller at EKG viser at det kan være trange kransårer, eller at du får hyppigere ekstrasystoler med økende belastning på sykkelen. Hvis ultralyd av hjertet viser at hjertet for tykket eller utvidet, eller at du har hjertesvikt, så vil du også bli henvist til mer avanserte undersøkelser for å komme nærmere til bunns av hva dette skyldes. Så, konklusjonen for de aller fleste av oss så ekstrasystoler ufarlige. Nesten alle vi har dem, men noen har flere enn andre, og noen kan ha det hyppigere i perioder. Du plaget med ekstrasystoler, oppsøk fastlegen din og få en kort utredning der. Det behov, så blir du henvist videre til spesialist for nærmere undersøkelser. Det var det jeg hadde å si om ekstrasystoler. Håper du synes det var lærerig. Hvis du likte denne videoen her, så kan du selvfølgelig gå tilbake og se på mine tidligere videoer her om andre ting. Og så setter jeg selvfølgelig veldig stor pris på at dere abonnerer på kanalen min her. Da blir jeg motivert og inspirert til å lage mer innhold for dere. Ha en fin dag videre!